i åndeavstand. Kom nærmere, kom nærmere, kom nærmere. Også de frue, kom nærmere. Se her, ja. Nå begynner vi å snakke, vet du. Dette blir bra. Dette blir knallbra. Dette et nytt stjerneskudd på rockehimmelen i Nannestad. Dere kommer til å oppleve en vanvittig, suggerende, helt ubeskrivelig visesang. Neida, her blir det nok en roll, folkens! Gi dem en varm applaus fra Nannestad! Morsk! Yeah.
Får du litt mer lokal? Ja. Vi skal roe ned litt grann. Ellers så faller jeg sammen. Sukker. Vi som sa
Tusen takk. Nå har tiden kommet for at jeg skal komme med masse slapstick-humor, fordi jeg og gutta skal stemme om. Mange takk. Nå må jeg prate masse skit igjen, fordi nå skal de stemme om igjen. Hva det som kommer nå? Nå kommer en låt som heter Stagnert. Skål! Thank you.
vet vad vi heter, ikke sant? Vad heter vi? Ingen impulskontroll.